Hjernen min fungerte ikke som den pleide. Jeg oppfattet ting veldig mye tregere. Den logiske evnen min, den har jo fått seg en trykk. Det er veldig vanlig at slagdommene får både synlige og usynlige skader. Det kan være svekket mental kapasitet og problemer med å forstå det som skjer rundt dem og det å mestre hverdagen sin. Det er et like stor utfordring for deres pårørende og venner å sette seg inn i dette her og vite det som skjer med pasienten. En del pasienter får problemer med å ta inn ny informasjon og bearbeide den, slik at det gir en mening. Hallo? Jeg har jo dårlig korttidshukommelse, så jeg har vanskelig for å lære nye ting. Bare som jeg måtte ha ny mobil, for når jeg konka den andre, så må du ikke prøve å bytte merke. Jeg må ha samme menyer og samme ting, for ellers så finner jeg jo ikke fram. Jeg har glemt noen avtaler, det har jeg. Og jeg har fått noen regninger i posten fordi at jeg da har glemt noen avtaler. Før så hadde jeg en bok, for jeg likte veldig godt å skrive det ned. Men så har jeg måttet gå mer over til telefonen. Jeg har måttet lære meg å bruke telefonen. Og jeg synes det var veldig vanskelig i starten. Du må skrive opp avtaler og ikke ha for mye om gangen. For da klarer jeg rett og slett ikke å koordinere og få det til. Jeg bruker kalenderen i mobilen. Den er så grei med varsel i forkant og gjerne en dag i forkant også. Du får en påmeldelse om noe skjer i morgen. Noen slagrammede vil få noe som heter apraksi, og det vil si at de vil slite med viljestyrte handlinger, som for eksempel å kle på seg eller helle kaffe i koppen sin. De vil slite da med rekkefølgen og må da starte på null igjen, og for eksempel lære å bruke bestikk, slå av og på TV-en og de vanlige hverdagslige tingene som vi tar for gitt. Ja. Da skal vi, har vi trent på å ta på sokken. Ja. Ja. Så skal vi fortsette å trene på det i dag. Ja. En ergoterapeut kan hjelpe slagrammede med å klare seg i hverdagen igjen. Flott! Ergoterapeuten utreder hva problemet består i, og hjelper den slagrammede med å trene opp ferdigheter steg for steg. Enten på et rehabiliteringssenter eller hjem. Ja. Veldig bra, Kai. Ja. Det der sitter. Ja, det. Det er noen pasienter som kan få rom- og retningsvansker. Det vil si at de vil ha problemer med å for eksempel kle på seg, eller å vite hva som er høyre og venstre, og orientere seg i et rom. Og de vil gjerne gå seg bort på en enkel vei som de har gått flere ganger tidligere. Hverdagsaktiviteten er den viktigste treningen du kan gjøre. Fordi da bruker du kroppen uten å tenke på det, og det er hverdagen du skal mestre, ikke det andre. Slagrammede kan også få utfordringer med mental kapasitet og konsentrasjon. Problemet med å komme i gang med ting eller holde på med noe over tid. De kan lett bli avledet eller stoppe opp. Det går for eksempel ut over treninger og hele livssituasjonen generelt. I starten så synes jeg det gikk greit med konsentrasjon og tempo. Det ble verre etter hvert. Jeg kan konsentrere meg i korte perioder. Det er jo kjempeutfordring. Nettbank og taster. Du må logge deg på, og du må gjøre de riktige tingene for å komme videre. Og det kan jeg ikke gjøre litt ut på dagen på en måte. Det må jeg gjøre når jeg er ordentlig våken. Jeg måtte jo lage meg passord overalt som jeg glemte. Jeg klarte jo ikke å huske noen ting, og til slutt så bare, nei, vet du hva, jeg må skrive det ned, jeg kan ikke huske det. Be fastlegen din om en henvisning til en ergoterapeut hvis du har problemer med hukommelse, konsentrasjon og det å gjøre hverdagsting. Fastlegen og ergoterapeuten kan også hjelpe deg med å søke hjelpemiddelsentralen om hjelpemidler for å trene opp og klare slike hverdagsaktiviteter. Det finnes opplegg på å trene på å være våken og oppmerksom, og også for å trene opp hukommelser. Det finnes hjelpemidler av ulikt slag på slagrammet med kognitive vansker. Tid for å spise. Maten står i kjøleskapet. Jeg kunne glemme å slå av platene når jeg laget mat, for eksempel. Så jeg fikk jo sånn der komfyrvakt.
Be fastlegen din om hjelp ved problemer med hukommelse, konsentrasjon, mental kapasitet eller kognitive vansker. Reis deg etter slaget.